Kjære datteren vår. Jeg husker så godt den dagen vi hentet deg hjem. Det var kjærlighet ved første blikk. Vi visste hva du hadde vært gjennom, men ingenting av alt vi hadde lest kunne forberede oss på den veien vi nå skulle gå sammen. Du ble født etter å ha blitt utsatt for Subutex i svangerskapet. Du likte ikke lyd, lys eller at vi strøk på deg. Du var så varm og du svettet masse. Armen og hendene dine gikk som trommestikker. Det var så tøft for deg og så tøft for oss. Dette er fra et brev vi i barneombudet har fått fra en fostermor. Hvert år fødes 60 barn med abstinenser som følge av at mor har fått metadon eller Subutex av staten under svangerskapet. Fostermoren vil at flere skal bli kjent med farene disse barna utsettes for, slik at andre kan spares for det hennes datter har opplevd. Jenta hennes har fått diagnosen russkade og ADHD. Hun er dessverre ikke den eneste. I dag så går jeg på talerstolen på en konferanse arrangert av Helsedirektoratet og tar til orde for å endre norsk politikk. Fra en politikk hvor gravide kvinner på metadon eller Subutex ble oppfordret til å opprettholde eller en dag øke dosen under svangerskapet, til en politikk som setter barna først. Jeg krever derfor at kvinner må bruke langtidsvirkende prevensjon før de begynner med LAR. Hvis de ønsker å bli gravide, så må de trappe ned på LAR-medikamentene først. Og skulle de likevel bli gravide, må de få hjelp til å trappe ned. Vi må få slutt på at små forsvarsløse babyer må gå gjennom uker med smertefulle abstinenser. At de risikerer alvorlige nevrologiske senskader som preger dem for resten av livet. Vi må sørge for at alle babyer får en best mulig start på livet.